Kristian Lo, driver med som bonde oppe i Meldalen da. Og har husdyr og driver med landbruksentreprenør i tillegg da. Jeg sprøyer for å lufte jorda, skulle du si, og for å bli kvitt ogras da, for å plukke ut en del sten til jorda, for oss har mye sten oppe i øvre skiktet på jorda og greier. Og så har kjøret en del selv her, så har også en par kunder som har ganske mye korn som har annet arbeid, sånn som vi kjører ikke noe mye selv, men det er sett bort pløyingen til oss, og så kjører en 1000 mål hjem her noen sånn om høsten og sånn. Nei, det var noe liksom for å se litt inn i framtiden, skulle du si. Jeg har vurdert en sånn egen litt, det er vel en... Så ble det en iPlow i forhold for å få utnyttet GPS-en som er på traktoren allerede og koblet sammen plogen med traktoren og få rett opp foran sånn, og enkel å bruke. Jeg sprayer til sandjord og sten mye, skulle jeg si, sånn, litt sånn feit matjord eller sånn moljord. Så det er lite, det er ingen lerjord og sånn oppi her ned. Det er jo gammel elvebotten å kjøre til stort sett. Her er et nytt system på den nye iPlowen, og du kan justere forplogen opp og ned bare med å løse opp boltene her, og så tar du setting på den som er med, og så tar du begge samtidig opp og ned, så den får like justering et enkelt håndgrep med bare den enkle nøkkelen som er med. Ja, det er noe litt med dybdehjul som jeg har kjøpt, dybdehjul som er hydraulisk nå, det er noe kjekt når den kommer på fotland og sånn. Og likens så har du vinklinger på den kan gjøre, for oppe i traktoren så da har du kontroll på at den går rett hele tiden egentlig sånn da. Så jeg får godt fornøyd med plogen. Følger traktoren og flyt godt, liksom, atom, så det er enkelt å pleie kronglåte små stykker, men nå skal det se slik svært som store og fine flatte retter. Så har bare denne plogen å kjøre alle sammen med.